Det er nice. Det er nice? Ja. Er det nice? Ja, det er nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Nei, nei, nesten ikke. Nesten. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Ja. Det, har vi laget sånne jingles og sånne? Nei. Jo. Nei, jo, har ikke kommet sånn. Nei, men vi skal lage det før den blir sluppet. Ja, jinglen er nå. 10 bunter, ut på tur. Det er så dårlig. Men det gjenspiller oss. Det er skal. Så jeg ikke gjør det for avansert. Har vi laget noen notat i dag til hva vi skal snakke om? Nei. Nei. Så vi der. Og så det... Ja. Det var voldsomt i vei. Vi ser. Der ja. Fordi... Nå skal vi ha en... Ja. Wow! Wow! Nå klikker det helt der. Altså... Det er alle knappene på en gang. Ja, men altså, Simon... Ja. Nå, det var veldig imponerende oppsett, jeg må si det. Nå har han avslørt seg. Ja. For alle som kjenner dialekten hennes. For vi har faktisk allerede begynt denne innspillingen. For sånn gjør vi det bare. Vi bare begynner. Vi bare begynner. Og for alle som kjenner igjen stemmen, de skjønner at vi har med selveste havfiskeren av 2023. Altså, the man, Daniel Andersen. Ok, vi skal prøve å holde oss litt seriøst. Ja, fint. Men gud faen, mann. Men du fikk litt nerver på slutten der. Oi, nå river Simon ned alle kamerene. Oi. Ja. Altså nerver på slutten der. Eller hører ikke han oss nå? Jo, jeg hører. Åja, ja. Han ble helt stum. Ble helt stum. Var det så mye nerver på slutten av konkurransen at du bare ble fortsatt er stum? Sånn som dere holdt på, ja. For jeg tenkte, ok, Arthur, han har helt sikkert noen slue triks i ermet som gjør at han kanskje kan ta meg igjen. Så jeg tenkte, faen, det her er sånn på fett håret. Og så begynte Magnar å snakke om Frode, og jeg bare, hvor i faen var Frode på topplista? så jeg fikk jo helt hetta da, for at han hadde fisket som faen og begynte å ta igjen. Nei, det var grusomt. Ja. Men det gjorde jo kanskje litt ekstra deilig å... Når listene ble sluppet, og faktisk ta den. Det var jævla deilig. Det var litt deilig bare å få det fram igjen, liksom at ok, den klarte det i år også, det er fint, good deal, da kan jeg roe meg ned. Ja, ja. Men akkurat det skal vi komme litt tilbake til. Men altså, nå er liksom alt roet seg. Vi har kommet liksom inn i desember, du vet at du er vant i år. Og så har det vært masse poster på Facebook. Dritlei fisking. Hater alt som har med sjøen å gjøre. Holdt på å si, ikke helt sånn. Men litt sånn ironisk innlegg. Er du dritlei fisking nå? Jeg har vært det lenge. Altså, jeg fikk så jævlig knekken at jeg sto liksom og tenkte, faen, jeg skal ta fra Simen den bergulta han så. Det var liksom det var hovedmålet en stund. Så jeg kjørte det altså i en hel time til den der grove bergultespotten vi har da, der vi har fått sånn, jeg vet ikke, faen, jeg er 50 over 44 sant, ikke sant, det har vært helt kaos. Shit. Og så reiste jeg dit, hadde vi bare 3 kilometer, ikke sant, heiv ut og var liksom litt sur og grint da, for jeg var egentlig drittlei fisking, men jeg hadde lyst til å vinne, det var liksom, det var det sto på. Ja. Så jeg endte opp med sånn cirka 45 minutter inn i det, så endte jeg opp med å bare pakke sakene mine, kjøre en time hjem igjen og være litt sånn småirritert i bilen. Bare høre på det. Ja, men det er godt at Simon kunne ha påvirket deg litt den veien med å gruse i hvert fall en av... Tatt en art, i hvert fall. Av mange. En av mange, ja. Fordi artslisten din, og størrelsen på de fiskene, altså... det er jo bare helt psyko. Jeg vet ikke hva jeg skal si om det, men det er sånn... Nå har vi gått litt hardt ut i det. Nå har vi liksom... Vi er, bare sånn, spole litt tilbake. Jeg har så mye engasjement, så jeg må bare... men vi har liksom gått litt inn i det til neste år, så skal vi satse ganske tungt. I år har vi liksom testet litt sånn, men jeg er jo pissredd for at du skal dra på med de der syke fiskene til neste år, for da har ikke vi sjans. For det er en overklasse, det du har drevet med i år. Det er lov å si. Hvis det er en trøst, da. Ja. Hvis det er en trøst, så har jeg...
Jeg har tre fiskere jeg har meldt inn. Jeg kan røpe to av de. Jeg hadde to sankt ekstra på lyr, men jeg følte det var ikke nok. Så jeg ga liksom litt faen og bare perlet meg ut igjen, for jeg tenkte, ok, jeg skal ha 120 poeng, eller så gidder jeg ikke. Og så fikk jeg brosme, det var en sankt, det var ikke store greiene, men altså det var en sankt opp. Og så hadde jeg en fisk til som jeg ikke kan røpe, men det hadde, den hadde i alle fall gjort at jeg hadde bikket 112,3 eller noe, tror jeg. Ja, fordi den fisken har jeg hørt om, skjønner du? Så vi skal ikke røpe noe om den. Nei, det kommer rett og slett. Jeg vet ikke om det skal røpes noen ting om. Ja, ja, det sånn men, secret. Ja, han kommer, det kommer jo noe spennende der på et tidspunkt. Det gjør det, det gjør det. Ja. Og det blir dritartig. La oss avslutte der. Ja. Det er viktig å tease lytterne skikkelig. Ja, altså det som da, at det kommer til å bli så bra. Altså jeg kommer til å få, for det greiene der, så kommer jeg til å få så mye hate. I form av artig hate, da, altså bare gøy liksom. Ja. Og så kommer folk til å flire så jævlig at de kommer til å grave seg ned i sofaen mens de ser på det. Ja, men det er jo liksom for å tease enda mer, for å tease deg og litt, du tåler litt kødd. Jeg tåler kødd. Ja, Simon skjønner hva jeg mener. Ja. Det er veldig bra at du tåler kødd. Ja. Det er skikkelig bra. Ja. Men altså, ta oss litt gjennom det, for det den praten her, den må vi bruke til noe etterpå. Så må ta oss litt igjennom. Vi skal bruke dette som vi snakker om. Må vi bruke det i fellesskap, eller kan vi bruke det hver for oss? Vi kan bruke det hver for oss. Okay. I fellesskap. Men for å være litt seriøs med det, ta oss litt igjennom det året som har vært, ifra egentlig 1. januar 2023 og frem til konkurranseslutt. Hva har vært høydepunktene og nedturene og alt sammen, egentlig? Fra start til slutt, ja. Mm. Mm. Nei, det startet jo med i januar, når jeg skjønte at jeg jobber også, så skal jeg satse hardt. Det er målet. Jeg skal gi alt jeg har. Og så tenkte jeg, ok, jeg skal holde til mål. Jeg skal slå min egen tidligere rekord på poeng. Og det ble byttet uten at det ble ekstra hardt, men det er noe sånn som så. Så da begynte jeg med å fiske litt hyse, være gult opp litt dypere vann, altså små individer, og litt sånn forskjellig. Og under alt dette fisket her, så dukket det jo opp småsteinbiter og alt mulig som jeg ikke har fått på møre før. Så det var jo et høydepunkt. Men så måtte jeg begynne med den sjøretten som ga meg så grå hår at jeg sto og hatet livet, inne i fjæra, i kulla, innerst i Romsdalsfjorden. Og helt til slutt der så klarte jeg å berge en på 3,6 og 70 cent, og da var jeg jo strålende fornøyd. Fiske fortsatte med at vi skulle gå målrettet etter knurr, under syndeflod og orkan. Vi fikk jo knurr på 1140 gram, var det vel? Ja, er det ikke omtrent Norgesrekord stor knurr? Det er en ny Norgesrekord, og den er blitt godkjent, og alt er bare velstand, så den er dokumentert. Ja, da har du fått diplom fra... Har du fått diplom i posten og alt på? Ja, det var bare 7 måneder. Ja. Der var det litt dårlig dekning. Ja. Men ja. Altså, Norgesrekord på knurr. Jeg hadde ikke trodd det. Nei, jeg trodde vi hadde en sinnssyk knurr i båten. For nå skal jeg ikke avbryte resonemanget mitt, men jeg var ute og fisket med Magnar. Og så, jeg trodde vi hadde den sykeste knurren i båten. Og så visste du sikkert at den var jo, hva var den da, 10 centimeter mindre enn din eller noe sånt. Altså, det er sykt. Men ja, fortsett det. Ja, og så begynte jeg da å bare gi gass videre. Jeg måtte ha større hyse, jeg måtte ha større av det meste. Så da fikk jeg jo... Jeg satt seg berggulpet langs en skikkelig bratt bergkant. Det skulle ikke være jævla mye hyse, men jeg fikk en på 4,4. Så det var jo en kjempefangst. Og så begynte vi med litt lange brosme. Det gikk ikke helt veien i starten. Vi fikk en brosme på 92 som har holdt gjennom hele sesongen, eller 93. Litt makrell, litt seil, litt torsk fikk vi berget.
det har gått mye tid da, det jo du kan jo nesten regne i alle fall 60 timer da annet hver uke med fiske. Det fint. Men når vi da kom ut på sommerstier, så begynte vi jo med litt andre ting. Da var det jo lysering, det var lange, det har vært skate, det har vært seiv, altså alt mulig. Skatene tok litt lang tid, men der dukket det jo først opp en på 103, som var 7,6, så det var jo ny pers. Og så sekundet etterpå liksom, så bare fikk jeg hadde et nytt fugg, men enda større, som var 107 og 7,3. Og det var jo ny lengdepers, og det største jeg har fått i den buktal. Så det var jo et virkelig høydepunkt. Det var piggskate da, ikke sant? Piggskate, ja. Ja. Mm. Og så når vi da begynte litt videre ut i sesongen, så ble det tatt flere store langer da, i området. Tenkte jeg, faen, det må jeg ut og gjøre jeg også nå. Og fikk jo 5 fisk over 170 sank i løpet av knappe 2 timer. Og så har jeg prøvd litt i ettertid etter det også, så har jeg bare vært der og tatt et nedslipp eller 2 eller 3 og hatt med andre folk, og så har jeg fått på 180 sank, jeg har fått 3 stykker over 30 kilo i år på sommerstid. Du hører ikke rolig han snakker. Det har jo gått i mye. Altså, ja, så fikk jeg på 3-4 stykker på 30 kilo også. Det er jo like fisker. Jo, men tenk da, fått i mars eller februar, og Gud bedre meg vel, de hadde jo vært over 40 snart hele gjengen. Ja. Og så fortsatte jeg med lysingfiske. Det var liksom, det var jævlig trått i år. Plutselig så kom jeg bort til et individ som var stakkarslig 106 cent, men allikevel 12,7 da. Så det var ny pers det også. Reiste opp til Tromsø og fisket steinbitt med Lars og Øyvind. Fikk jo steinbitt på 119 poeng eller 118 eller hva det var. 9 kilo eller annet. På den turen så filmet vi en kveite som var over 170-180 sang. Vi så store spetter, vi så store hyser, altså det var alt var til stede da. Men det var ikke så mye mer å skrive hjem om etter den turen, uten steinbitten. Og når jeg da kom hjem igjen så begynte vi litt med spisskatefiske og klarte å berge 138 sankt på den. Berggyltene begynte jo å bli sige, fikk på 47. Jørgen klarte jo å kapre hjem på 50 sankt på samme plassen. Etter det måtte bare liksom bare si det til en og gnide litt inn da, for han hadde satt så mye berggylte. Så gneier jeg det inn at her er det faen så mye, og jeg får så mye stort, og så plutselig du kan opp, og så henter jeg den hjem på 50, ikke sant? Så da var det sånn, ja, faen. Og så gikk vi jo bare egentlig videre utover i sesongen, og etter det her så begynner jo mye å bli glemt, så jeg har jo fisket en del lyr for det her, kom jeg på. Fikk jo en på 7 et eller annet, 7-1, og 88. Og så hadde vi en tur med Lars Christian og Knut Erik i en av de fjordene der vi fisket spisskatt på. Og da hadde vi dupp ute etter sjøretten med brysling på. Og så biter det på hos Lars. Og det er jo tidenes jævla hornhjelp som kommer opp der. På godt over kiloen. Vi hiver ut duppen på nytt og ser at den går ned igjen. Og da springer jeg bort fra stangen og får jo en på 85. Så det var jo helt teit. Hvor stort det var. Lars skiver ut igjen, og han får enda en som er 700-800 gram. Da var det liksom, da skjønte du at okay, det her er kaos. Nå skjer det ting. Og skatende beit og biting på over to, altså, det var så mye da. Utover høsten så har det jo blitt mye mindre fiske når jakta startet. Men jeg hadde jo den turen til Sørøya, der vi fikk spettet på 3,5. Den var syltynn, men den var 70 sant. Dinosaurspettet kalles det. Altså, du skulle sett de andre vi så der. Det var fisk som var ganske så mye større. Som vi også fikk i båten, vel å merke. Teaser. Nå er det litt sånn som vi liker. Dette er bra. Ja. Ja,
Nei, hva mer det? Jeg klarte å lure til meg noe sei opp I nord. Fikk noe økt litt der. Og så begynte jo skrubbe og piggvarvadinga her nede, for her nede I Telemark, for fullt. Og meg var sånn... Hæ? For det litt gøy. Det synes jeg du skal fortelle mer om etterpå, egentlig. Men det kan vi ta litt om etterpå. Hva fortsetter? Det var vel egentlig der jeg var, så vi kan jo nesten bare hive oss inn I det. Men I alle fall, jeg og Lars hadde jo en helt idiotisk tur. Der vi begynte å vade litt, og Lars bare, ja, kanskje samme size som den du har. Gikk bort, fisket, fikk den, og så heivet den ut igjen, så bare, å faen, det en til, ja, fisket på den, fikk den, gikk bort videre, og I der ligger det to til, fisket på de, og kun en som tok, gikk videre, og etter vi hadde sett sånn 25 stykk da, så går jeg liksom og filmer først en som ligger ved siden av beina mine, og så snur jeg meg, og så ser jeg en som ligger grop der det ligger igjen, og det står og filmer og bare, ja, der har det ligget igjen, og så snur jeg liksom kamera enda en gang opp da, og ser to bare sånne gigantiske jævla øyne som ser på meg, Det ligger det sånn svær en jævel på så mye vann. Det var nesten ingenting. Det skulpet av ryggen på den, liksom. Ja, for det der, vi hadde jo en runde der jeg drev og kjørte livesendinger på. Var det Insta, det? Ja, det var vel det. Jeg tror det var, ja, for TikTok har ikke vi hatt live så lenge. Men, og det var liksom bare, nei, du er alt for dypt. Det liksom, han lå og sendte meg meldinger hele tiden. Og bare, ja, men Jeg har jo ikke vann lenger enn til anklene snart, og bare, nei, det der de ligger. Jeg fant det ikke da. Men det var faktisk god guiding via mobiler. Ja, men det der har jeg lært av Lars, og jeg har jo egentlig opplevd det selv de gangene, når jeg startet vadet I sånn 2016. Ja. Så har jeg liksom opplevd det at, ok, de ligger på ankløyde, men jeg har aldri tenkt noe særlig over det, at ok, det der inne jeg egentlig burde leite. Jeg pleide å leite mye dypere, for jeg tenkte bare, ok, de vil ikke ligge så grunt. Tenk om de blir... tørrlagt da. Mm. Så min tankegang har alltid vært at de ligger dypere, men det viser seg at det ikke sant. De ligger jo på ankelhøyde opp til kneet. That's it. Ja, for jeg gikk jo vadet så dypt at det skulle flytt over kanten på vaderen. Ja, det tøkker jeg lenger. Nei, for det turen så jeg hadde Stavanger omheng der. Det var jo Altså, det var liksom sånn nådeskrik, holdt på å si, eller siste sjansopplegg for min del, for jeg visste at jeg skulle ikke nedover dit igjen flere ganger innenfor sesong. Så det var liksom, det blåste, første kvelden så blåste det 15 sekundmeter eller noe sånt, og andre kvelden så var det litt roligere. Så jeg skulle ut uansett. Men ja, det ble jo ikke noe sånn, det tok ikke helt av det nede for å si sånn. Jeg fikk noen spennende. Ja, men det som Lars... Det veldig sånn som Lars sier da, at jo, hvis det lite vind, så det helt nydelig, for da ser du 15 meter I hver retning. De øynene til piggvaren, de lyser så opp når du ser dem. Og du ser den rare formen I sanden, så du skjønner så lett at ok, der ligger det en, så går du bare bort og prøver. Og enten så de veldig på, eller så de ikke på. Ja. Men holdt på å si, vi må litt inn I det, for det... Når du går og så spotter de sånne, altså, blir ikke de redd lys? Og, altså, hva oppskriften, liksom? Eller det bare... Ja, hva gjør det? Det vel egentlig bare om å gjøre å se de fort som fyr, og så prøve å snu lyset litt vekk, lyse litt på siden, sånn at de ikke får så mye lys I trynet, og så prøve å slenge den der bristlingen over trynet på dem. Ja, ja. Ja, for det bristlingen dere går med, da. Der. Det var interneten. Slo du av telefonen? Ja, da fikk jeg jo bare på sånn her silke på 15 sang. Der var vi tilbake. Du var borte I 5 sekunder. Åja. Ja, det blir jo bare det at når du går etter piggvaren, så får du lyset litt vekk fra kanten. Da. Sånn at piggvaren ikke ser deg helt, liksom, eller ikke ser lyset så kraftig. Ja. Og så gigger du bare over den. Og tidligere I år så brukte jeg jo sånn 15 sang sil på sånn 2,5 kilos piggvar. Ja. Så de eter jo alt, så de jo så store I kjeften at det helt sjukt. Verre enn bergensere? Nei. Ikke verre enn bergensere. Det skal veldig mye til å være verre enn bergensere. Ja, jeg kan være enig. Nei, men jeg avbrøt deg. Jeg bare kjente at jeg ble litt giret på det strandfisket, for det faktisk litt morsomt. Jo, men sånn alt I alt da, hvis vi skal gå over hele sesongen, så jo hele havfiskersesongen jo helt sinnssyk, jeg må jo si det selv.
Men det har blitt lagt ned så mange timer, ikke sant? Jeg har bare 520 poeng jeg hadde nå, eller 5, ja. Og 6 lengste fisk. Det er latterlig. Det er litt teit. Ja, det er teit. Og så er det liksom, det er så teit for jeg har kålet det ut et par ganger da, altså sånn som jeg reiste til Sør-Ja, så sa jeg det at ja, jeg skal ha 70 cm spette, liksom, det var hovedmålet. Reiste opp og fikk det, og så når jeg reiste til Sør-Ja og skal ha piggvar, så sendte jeg melding til Emil Gud og bare, ja, jeg skal ha 70 cm piggvar, og så er du så langt unna, ikke sant? Ja, men det skal jo sies at altså, du har tatt så mange lengste fiskkategorier. Jeg vet ikke om du så med det endret postet her om dagen at lengste fiskkategorien får en sånn peisil-plankett i år. Ja. Det kan hende det er laget en egenhånd til deg, fordi å lage 6 forskjellige sånne, det kjente jeg bare med at det gadde jeg ikke. Så du får en sånn special case med alle ballista. Ja, men det er jævla fett da, hvis den er litt sånn stor, ser det som en sånn A4 liksom. Ja, så da er vi litt mer på, den ble jo så lang at den ble liksom økt i både størrelse og volym i forhold til alle andre sin. Ja, så der, ja men det er litt tøft, jeg liker det. Ja. Kommer en egen her. Ja, det gjør det. Det er jo avsløring, egentlig. Avsløring, spoiler. Neida. Nei, jeg tenker ikke, det er ikke verdens største hemmelighet. Nå er jeg spent. Han har jo vist ifra, nei, han har jo vist fram de andre, ja. Så det er ikke noe problem. Han, ja. Du får den en sånn stor fine i stedet. Men, ja, ikke noe annet. Nei da. Nei. Det er ikke med en hemmelig prize fra bomtur heller. men, er det reklame dere har sendt meg? Nei, på ingen måte. På ingen måte reklame. På ingen måte reklame, nei. Men det kommer kanskje en special price. Men noen vil legge den det. Ja, noen vil legge den det. Det er en teaser. Kanskje. Ja, det er en teaser. Okay. 24 da. Hva, altså, vi har lyst til å satse ganske hardt, men det er liksom sånn, hvis Daniel Andersen skal satse hardt, så er det nesten ikke vitsig. Nei, det er ikke det. Men poenget, hvordan skal du fiske neste år? Skal du bruke like sykt mange timer neste år? Jeg kommer jo helt sikkert til å gjøre det, men, det er et men. Ja. Og det mennet går ut på at jeg tror det er nye sponsorer neste år, som gjør at det kanskje kan dukke opp litt fetere ting på premiebordet. For meg så er liksom en tur hit og dit, det er ikke så veldig interessant, synes jeg da. Jeg har finnet min favorittdestinasjon, jeg vet hvor jeg får den store bra fisken jeg har lyst til å få, og hvis den plassen er feilplassert, om man kan si det sånn da, med noen gode timer, så kan denne ikke gidde da, for da må man reise så langt og styre og herje. Ja. Så håper litt... neste år at det kanskje er noe. Hæ? Det blir litt mer selektiv fisking basert på premielista. Jeg lurer på det. Første året så hadde jeg litt lyst til å ta andreplassen, men så tenkte jeg, faen, jeg er snart, da må jeg bare gi gass. Ja. Og i år så ville jeg bare vinne hele driten igjen, bare for det er jo artig, det er jo gøy med konkurranser, da du vet du kan kanskje stille sterkt da. Man blir jo ikke legenda av å være kynisk. Hæ? Du blir ikke legenda av å være kynisk. Så skal du liksom vise store nok baller, så må du jo ta førsteplassen år etter år etter år. Ja. Ja. Altså, vi sitter jo, så sender vi live på TikTok samtidig, ja. Der er en mann med navn Jørgen som skriver bare, ikke tro på han. Jørgen? Fulås. Jo, Fulås. Fulås, ja, det er Jørgen. Ja, han blir ikke å tro jeg skal satse hardt, nei. Nei, vi får se. Men i app andre premie for eksempel, så går jeg for den liksom. Det, noe annet er ikke tvil. Ja. Men, hva skal jeg si, vi må ta litt sånn, nå har du oppsummert året ditt litt, men hva er, hvis du skal gi oss et høydepunkt, altså, det absolutte høydepunktet for sesongen som har vært. Nei, du kan ikke si det, jeg skjønner. Men neste... Nei, men jeg tror ikke jeg klarer å finne et
høydepunkt i den forstand, for det er såpass mange. Ja. Altså det er Piggsgata på 107, det er Lysingen på 12,7, altså det er Lange på 30, det er Knur på 1140, det er Sjøret på 36, Spette på 70. Altså året har vært så jævlig bra da. Ja. Og hvis jeg skulle røpe et av de beste minnene fra den sesongen her, så er det ikke havfiskeren basert i, egentlig. Igjen, en teaser da. Det blir jo det. Det kunne vært, ja. Men, nei, altså, det har vært flere høydepunkt, men det er en tur som har skilt seg jævlig godt ut, og det er den turen til Nord-Norge. Eller til Sørøya, da. Ja. Og der kommer det jo ting som ikke folk vet om, og det er jo det som er litt gøy. Ja, det har vi skjønt. Høydepunktet mitt med hele året er definitivt den filmingen der, og alt som har skjedd under filmingen, altså produksjonen, altså dritartig. Jeg gleder meg som en unge til det kommer ut. Ja, det skjønner jeg. Så, jeg har hørt litt om det der, fra andre kanaler også, så... Så jeg skjønner at det kommer noe, hvis vi skal tease noen skikkelig hardt, så skjønner jeg at det kommer noe som er jævla gøy. For at fisk er interessert. Så det er bra. Ja, altså jeg tror alle kommer til å digge det, og jeg tror det er enormt mange som kommer til å flire seg så skakka av det. At det, jeg kommer til å selv sitte i sofaen og flire meg halvt i hjel. Det gjorde jeg når jeg så på de klippene vi hadde også når jeg var der oppe. Men nå har vi teaset folk i stykker der. Så vi, jeg tror vi må bare gå videre. Ja, det er greit. Ja. For hvis ikke, så kommer vi til å røpe et eller annet på et eller annet tidspunkt, og da får vi kjeft. Ja, det er godt. Vi får ikke kjeft. Nei, vi får ikke kjeft. Det er Daniel som får kjeft. Ja. Skal vi være ansvarlige for at han får kjeft? Ja, nei. Det blir litt dumt. Nei, altså, men ja. Resten av desember da. Nå har jeg jo, altså, personlig, jeg har tatt litt, ikke fiskefri, men jo litt fiskefri. Nå har jeg gått litt med hagle i fjellet og ikke skutt noen ting. God gammeldags bunktur. Ja, altså slapper litt av, bruker litt tid hjemme og lader egentlig opp. Skal sitte meg ned og se på fiskeutstyr etterpå, liksom bunker opp for 24-sesongen. Men hvordan er det med deg? Klarer du å holde det borte fra sjøen, selv om du gjentatt i gang har sagt at du er dritlei? Altså, neste år så er jeg ikke dritlei. Nå har jeg hatt en ganske lang pause med få turer. Ja. Nesten hele jakta gikk jo bare til jakt, og så sprang vi fjellet og jakta gjort, liksom, og det var dritartig. Ja. Men neste år så skal jeg se om jeg ikke klarer å slå til med et smell og bare ta en 120 poeng på første tusen jeg melder. Det er jo hovedmålet. Ja, skjønner. Men selve desemberfisker, du er ikke mye å fiske i desember? Nei, det er så kaldt at du, fy fader, jeg er glad jeg har med bastu, altså, men det er alt for kjølig at jeg skal gidde ut nå. Jeg venter på den her tropiske januaren som Møre pleier å by på litt regn og litt plussgrader og litt sånn nydelig vær. Det kalles Bergensvinter. Bergensvinter, ja. Ja. Selv om vi har lagt på... Vi har kunnet isfiske. I Bergen, ja. Siste uka. Jeg var på isfiske på søndag. På fjor. Det skulle ønske vi hadde her også. Ja. Det er noe av det skummeleste en voksen mann kan oppleve, hvis du ikke har gjort det før. Ja. Altså når Simen, som er oppe under 2 meter høy, og ser ut en liten jente som skjelver på isen på video, det... Nei, ja, tror... men når det går en lett lastebil utpå der, i størrelse mann, og så begynner det, går det 50 meter, og er bare så jævlig cocky de første 50 meterne, og så kommer det bare sånn... Nas! Å, fy faen! Det var sånn... Ja, men det husker jeg selv fra da jeg drev å fiske på isen her nede i Telemark, liksom etter småflekk og løvei og sånn. Så gikk jeg ut på natta, hadde tatt bussen for å ut på isen. Jeg gikk ut der alene, og så hørte du bare de her svære smellene som kom, og så hørte du den der ekko-effekten. Ja. Mm. Og da kjente jeg bare, oh hell no, jeg er rett hjem igjen. Nei, og det går konstant og bare sånn, jeg ble ikke våt. Og så går det 2 skritt til, og så... Ja, det er ganske grusomt. Men jeg kan røpe en ting dere tenkte på dette her med sesongen 24. Ja. Det her kommer jo Martin til å bli litt glad for.
Og det jo at jeg skal prøve å satse to uker etter laks med flue. Jævlig bra. Det vil jo si at jeg taper en del havfiskeren tid. Ja. Problemet er jo at... Alternativet er at man bare legger inn et hardere støt når man er fri. Problemet er at jeg kommer jo til å bruke akkurat like mye tid i deg på det som du gjør, og kanskje mer. Fordi når det er laksesesong, for min del, så er det det som er fokus. I år har ikke det vært så mye, for i år har det vært en helt eventyrlig dårlig sesong. Med ekstremt dårlig innsig. Det kom jo litt fisk sånn helt på slutten, men sånn som jeg hadde jo en runde i Lærdal og gikk der inne, og det er jo ikke laksefiske da, men du ser jo etter laksen, og Lærdal er jo litt stående fordi at vannet i Lærdal er krystallklart, så du ser det som foregår i elven. Jeg så ikke én laks første uka jeg hadde to uker der. Første uka, det var litt tidlig i sesongen, så ikke én laks hele uka. Jeg fikk et par sjøret som sånn 5 hektos fisk. Og så var det ny runde, og dette var, da gikk vi 6 stykker og fisket. Og det var ikke noe sånn der rødvinstur på en måte med grillmat og sånn. Nei, bare sånn fra sånn 4-5-draget. Ja. Da begynte de å drikke, for da begynte de å ringe. Vi begynte å drikke den siste dagen, for da var vi så jævlig lei. Men da var det hardbarket fisking. Og mange av de som var med var sånn, altså det er det eneste de gjør på, det eneste de tenker på, det er fiske i elv. Fikk ikke en dritt, og så var det periode nummer to. Da gikk vi også 6 stykker, fisket i 6 dager, 7. dagen, natt til 7. dagen, så smalt det på, jeg trodde det var en monstersjøret, men det var en laks da, på 9,2 kilo eller noe sånt. Og det var alt. Kjøret på 9,2, da tror jeg det drete meg loddrett ut. Ja, de finnes jo inne i det systemet der, da. Så det kunne ha vært, men det er litt stor kjøret og stor laks, det er litt forskjell. Det er det definitivt. Hvordan de oppfører seg. Så jeg skjønte, etter et lite halvminutt der, så skjønte jeg at shit, det her er faktisk en laks. Det eneste jeg hører med dette her er at det er en åpning for oss som ikke har driver med sånn pay-to-win-fisking som laks er. til å faktisk rykke litt fra her i noen uker i sommer. Ja, det kan være. Det kan være. Men det viktigste for meg nå er at jeg skal ikke bade i 24-sesongen. Ja. Det skal du også neste år. Nei, for det neste år så skal vi ha et enda sykere veddemål, for vi må jeg må øppe det gøy. For jeg vet ikke om du har fått det med deg, Daniel. Jo, at du skal bade, ja. Ja, fordi jeg var litt dum her på en... Jeg skjønte det da, når jeg sa det, at dette kommer til å gå dårlig. Fordi at jeg hadde et veddemål med Simen om å gå fra Simen på slutten. Jeg hadde ingen muligheter til å gjøre det. Jeg hadde én dag jeg skulle på sjøen. Og så har vi da en sånn klubbsnack i Alva Havfiskeklubb. Reiser ut grytidlig på morgenen. Starter opp den her og rigger klar stengene og skal fise gårde utover. Og så bare dauer motoren på han. Det var den ene sjansen jeg hadde da. Så jeg har jo vært litt... Du hadde ikke klart å ta 270 poeng på én dag? Jeg vet ikke. Altså, Daniel er det klart det. Ja, men vi snakker ikke om Daniel, vi snakker om deg. Ja. Men poenget da, veddemålet gikk ut på at jeg sa på en episode, ja, det var den oppsummeringsepisoden som vi hadde, det var bare meg og deg, så sa jeg det at ja, jeg skal gå forbi deg, hvis ikke skal jeg bade i fjorden lille julafter. Det er is på den fjorden. Det kommer til å bli så jævlig ubehagelig. Så jeg har tenkt å gjøre det litt koselig, stille opp med grøt og kakao og sånn til alle som møter opp, ikke til Martin, men til alle som møter opp og har lyst til å være med og se på at Martin bader. Han får stå der, skifte alene, få ikke badekåpe og kan få et håndkle. Det er en håndkle som har ligget i fryseren i et døgn. Ja, det blir nok hengende på båten, og så skal Martin hoppe fra taket av båten ned, så at det blir litt show. Ja. Men noen må gjøre for å opprettholde liksom. Og så er det bastu på kaja, den får han ikke lov å bruke, det er også et kriterie. Det sa jeg ingenting om i veddemålet. Det er ikke lov. Nei, vi får se, det er jævla kaldt i sjøen nå. Men vi må jo lage litt action da.
Så til Team Bomtur i 24-sesongen det er bare meg. Ja, men jeg må ta... stryke med på det greiene der. Jeg skal starte et nytt team, jeg faktisk. Ja. Nei, nok om det. Ja, jeg skal bade 23. desember på Isdalkaien, så går jeg i sjøen iført en grønn boratrakt ved Simen for taket. Det skal jeg nå gjøre. Har du tilfeldigvis, Daniel, en sånn grønn boradrakt å låne bort? Nei. Ja, jeg har prøvd å unngå mitt hardeste å gå i slikt. Vi må lage litt show. Men det tar meg litt inn i en annen ting som jeg føler på en måte havfiskeren har gitt oss i år. I hvert fall for vår del. Det det første sesongen. Men vi har fått et helt nytt miljø. Fått bli kjent med sykt mange folk som alt fra hardcore fiskere til bare hva skal jeg si, folk som liker å være på sjøen. Hvordan opplever du konseptet som sosialt? Det et spørsmål. Det var ikke ledende i det hele tatt. Nei, altså, jeg opplever jo folk som veldig oppegående og trivelige, og det jo, folk vet jo at det konkurranse, men folk synes det gøy, da. Sånn som Lars brukte det ville jo vært en seriøs konkurrent. Han ligger jo skyhøyt opp i listene. Ja, så jeg tenker egentlig da. Hæ? Vi legger litt grann. Så hvis du begynte med Lars. Ja, at Lars han ligger jo såpass nært meg. Så han kunne jo tatt meg igjen hvis han ville. Ja. Og hadde hatt tid og råd og alt med seg. Men han jo på laget mitt og... men uansett så det bare trivelig å ta med folk da, så lenge det passer, ikke sant? Mm. Så jeg synes det en veldig godt miljø rundt det hele. Ja. Ja, jeg opplever det i hvert fall sånn selv at altså, innenfor fisk, altså, jeg har fått en helt ny omgangskrets på en måte det siste året. Det nok, jeg blander det nok litt med Alvar Havfiskeklubb også. Fordi der det jo veldig mange, men det jo veldig mange i Alvor Havfiskeklubb som fisker havfiskere nå. Sånn at, ja. Men det utelukkende positivt til det. Det poenget mitt er da, det jeg vil si om det er på en måte at håper enda flere kommer inn i det konseptet neste år. Det håper jeg også, for det gjør jo at det blir bare bedre og bedre, og jo større publisitet, jo kanskje lenger klarer vi å holde det her oppe da. Eller jo flere, eller større deltagertall. Ja. Det har ikke vært en så gøyal konkurranse siden Gullkroken tilbake i 2015. Det jo ingen av oss som hadde giddet å reise ut på en sjark med 15 mann og pilke torsk for å vinne en konkurranse. Det jo liksom, det litt borti helvete, da. Ja, ja for det jo det som altså det lavterskel, liksom, for det er jo for hvem som helst, på en måte. Altså, du må ikke være Daniel Andersen for å delta. Ja, og så er det der et lite stikk mot det er et lite stikk mot Norges Havfiskeforbund nå, med at kanskje konkurranseformene der begynner å bli litt utdatert. Ja. Det tenker vi. Jeg tenker at en må tenke mer, altså det her sikter jeg etter flere konkurranser, og det at flere konkurranser burde gå for fishdonkey typen, i stedet for innveying og dreping av fisk, da. Det vil gjøre at enkelte stammer av den fisken du faktisk kan slippe ut vil overleve bedre, og kanskje det like bra fiske på det året etterpå som det der nå, om ikke det blir bedre, da, ikke sant? Jeg tenker at det konseptet som Atle og Endre holder på med nå, med at de bruker fishdonkey, det er du kan bedrive catch and release, og tenk bærekraft, da, så er det noe alle virkelig burde se opp til, da. Alle andre konkurransearrangører. Ja. Nei, det er faktisk noe å si etter. Men vi må ta det litt inn i... Vi har jo disse faste tingene våre, og alle de tingene. Men hva tenker du, Simen? Vi må liksom... jeg hadde litt lyst til å revolusjonere det med denne episoden her, fordi at... nå har vi har gått inn i, nå kommer det et spørsmål egentlig, men vi har gått det året her, og så har vi hatt bomturpodd, fokusert veldig mye på havfiskeren, så har vi lyst til å videreutvikle havfiskeren, ja, det har vi ikke lyst til, bomtur,
altså podden vår litt grann, men tror du det levedyktig å snakke om havfiskeren hele 2024 også? Eller burde vi dra det inn i noe mer? Har du noen gode ideer til oss? Jeg tror en idé, altså det som virkelig selger utenom sånn som det her, da, som vi som synes det er interessant for å lytte til sånn som det her, så tenker jeg at video, det er noe som selger. Ja. Og dere virker jo som om dere kan det som har med teknisk å gjøre. I hvert fall en av oss. Ja, så jeg tror i alle fall dere hadde klart å få fram noen gode filmer, da. Ja, vi har tenkt litt grann på det. Det står, for meg, så, altså, jeg skal ikke si at jeg er helt gjerne det og grønnsak på tekno og ting, men vi har tenkt på å prøve å få etablert en YouTube-sak også. Nå prøver vi oss litt grann med TikTok, og vi prøver sånn og sånn, men det vi ønsker fra lytterne våre da, er jo at vi skal få litt sånn den type feedback som du kommer med der. Og det alle som sitter og hører på, det bare, så lenge det konstruktivt, nei, det trenger ikke være konstruktivt engang. Det bare kommer med det, faktisk. Ja, men ta det som et eksempel da, når vi snakker om miljøet i havfiskeren. Garantert at dere får blitt med flere på turer, hvis dere har lyst til å reise litt og få hentet inn en god del poeng. Ta og hør med folk, lag film av det, og så tar dere og lager en YouTube-kanal, og der dere har et år gjennom havfiskeren. Det hadde jo vært dritdøft. Ja. Og så tar dere og blir med, alle de dere blir med, og så lager dere film med de også, ikke sant? Vi tar det til... Vi tar det til etterretning, etterfølge, og setter i gang planleggingen snarest. Og så tar vi det opp i styret, styremøte neste, i bomtur. Ja, det er om, det er om en sånn cirka 25 minutter. Ja. Neida. Nei, men det er bra. Hva er første fisken du får 2024? Det må jo være lange, da. Det blir en lange, ja. Hvor lang er den? Hvor lang er den? Det må være 180. Ja. Men hvis de trikser og mikser til det her godeste poengsystemet som gjør at 120 ikke lenger er makspoeng på den arten blant annet, så er det jo bare dritig å få makspoeng. Det er det jeg har lyst til å få makspoeng på første fisk og ferdig med det. Ja, skjønner. Men, ja, ok. Men da har vi notert det. Det blir jo faktisk... hva er første dagen du skal fiske? Er det 1. januar? Eller er du hangover 1. januar? Nei, jeg er ikke det, altså. Det tilhører sjeldenheten. Men altså, hvis vi starter 1. januar i neste år også, så blir jeg nok ute og fiske 1. januar. Ja. Da skal jeg hente så mye poeng jeg bare kan. Jeg skal hente lyr, jeg skal hente lange svart på hei og alt mulig skal bare inn. Han skal faktisk ha hei-hå også. Ikke bare svart, men hei-hå. Hei-hå også. Det er en ny art. Ja. Nei, det er sånn telemarksart. Ja. Telemarksart bor i Siljan. Ja. Siljan, ja. Nei, altså, men... Ja, for her også, altså, båten går her ut 1. januar, så rett før lysingen. Altså, men, før sola har stått opp, så går båten. Ja, men jeg er veldig glad i veddemål. Ja. Ja, nå skal du lage et eller annet veddemål med Daniel, som ikke jeg skal være med på, kjenner jeg. Nei, du er ikke vet det. Nei, altså, fordi jeg har liksom prøvd å annonsere at jeg skal klare å holde meg på topp 10 så lenge som mulig. Men vi skulle hatt den som, vi skal finne på en intern konkurranse, så skal vi publisere det på, det må vi diskutere litt grann. Sånn etter sending, og så skal vi publisere det på Insta. Er du med på det? Altså, hva vil det gå ut på? Det er jo det. Nei, det må vi finne ut av. Det må vi diskutere av sending, og så må vi finne ut av det. Men det går på å lede den konkurransen over så lang tid, et eller annet. Så lengst sammenhengende uker på topp tid, det vil gi... Nei, et eller annet. Det må vi finne ut av. Hvis noen har gode forslag, send det. Ja, kanskje. Ja, ja. Det er viktig å holde trøkket opp her. Det vil si at jeg må legge opp en tur til Sørøya i mars-april. Jeg har fått noen kveite, spette, sandflyndre og det greiene der. Jeg må ha lyr, svart og hl hvis den blir med. Vitting allerede i januar. Knurr.
Hyse? Ja, ok. Nei, men det her kan gå. Ja. Ja, det er det som blir utfordrende. Det er dette som blir utfordrende. Han har så mye mer tid å fiske på. Jeg vet. Ja. Men nei, vi får se. Ja. Spørsmålet er jo... Det beste det vi må ha da, hvis det er mellom oss tre, altså, vinneren for noe, han som taper... Det er taperen som må gjøre et eller annet. Ja. Taperen må svi. Vinneren får sin drit. Taperen må svi. Og jeg må taperen svi, det er der vi er. Ja, det er der vi er. Så det er bare hån vi er ute etter. Ja, faktisk. Okay. Det er Pisco Red Light District som er... ja, men det er jo det som er gøy. Det er jo det folk liker. Altså, du bare setter engasjementet når jeg må bade i fjorden. Og sånt. Altså, alle her i området snakker jo om at jeg skal bade. Altså, det er jo helt dyst. Men det skaper jo... Skaper engasjement. Ja. Så, ja. Nei, men bra. Hva er første reisende? Men spørsmål. Ja, du først. Nei, det vet jeg. Jeg vet ikke helt hva første reisende det skulle bli, men jeg gjetter på at det blir enten her nede i sør, eller at det blir oppover til Sørøya. Uten det så skal jeg gnuse hardt jeg kan hjemme. Men spørsmålet mitt er jo egentlig, kan man starte å fiske 1. januar klokka 00.01? Ja, ifølge Endre så kan man det. Ok, det vil si at da må jeg gå ut av havna min 001, da, for ikke at det skal fremstilles som juks, egentlig. Ja, ja. Og det må dokumenteres, for du kan ikke bare melde inn en fisk 001. Det høres litt merkelig ut. Ja, ja faktisk. Men hvem blir den første i 24-sesongen som får en fisk? Jeg vet ikke, jeg har i alle fall jævlig lyst til å satse rett etter at raketten er skutt opp, bare rett ut, fisk, få det gjort. Ja. Problemet er jo at det er mørkt. Ja, det blir ingen problem. Lyskaster, lanterner og ekkolodd og GPS, da har man berget. Ja, jeg skjønner. Vi må handle inn mer hele lyskastere, er vel egentlig. Ja, men du har jo vunnet en ganske, vi må ta det også. Premien for å bli årets havfisker er jo en relativt syk premie, spør du meg da. Mm. Det er jo en tur til kanskje et av de vakreste stedene i landet. Spørs veldig hvem du spør, selvfølgelig. Men sånn, hvis du spør noen som aldri har vært i Norge før, og de kan velge et sted, og de har vært og sett alt det fine som Norge har å by på, så lander de jo ofte i det området. Og så er det jo ikke bare det, men du får tilgang på båt, du kan dra med deg en haug med folk. Hvordan kommer du til å benytte deg av den muligheten? Altså, jeg tror den skal byttes mot laksekunnskap. Enkelt og greit. Jeg skjønner. Ja. Ja. Nei, men det tenker jeg da. Fordi at Jeg har min favorittdestinasjon, det er Sørøya, det blir ikke å endre seg. Og så er det sånn at jeg har nok tid til å reise og gjøre det jeg vil hvis jeg har lyst. Så har jeg lyst til å reise dit, så reiser jeg dit. Det er ikke verre enn det. Nei. Skjønner. Så, jeg blir mye om laks, altså. Bare sånn. Ja, men altså, neste år jeg skal ha laks på flue. Jeg var helt sikker på at jeg hadde rundet laksefiske med den jeg fikk på 15, men etter å ha møtt Patrick så tenkte jeg, faen, da må jeg faen må begynne igjen da. Åja, har ikke du fått laks på flue? Nei, jeg mistet en i gaula den gangen jeg fikk den på 15, og nå har jeg finnet ut at nå skal jeg ha den på flue. Jeg har mistet flere i sommer på flue, på enhånds, i liten hel. Han har funnet en ting jeg er bedre enn Daniel på innfisking. Hva er passionen? 16,56 på en klasse 7. Faen. Ja, den skal faktisk ganske godt til å gjøre så slå, altså. Det er sånn intfisk i Bolstad, faktisk. I spotfisket smålaks. Og så plutselig så var det et jævlig beist som kom opp og plukket fluen. Og det var helt oppe på brekket med vangavattnet. Så han tømte jo bare spolen innover i vannet. Så vi var på vei i båten. Og så bare
helt, og vi skulle ro etter han innover vannet, og så bare helt tilfeldig, så snudde han, kom ned og stilte seg rett ned for beina på oss, så vi kunne håve han. Så synes jeg aldri fått han innan. Da, griseflaks. Fy faen. Idiotisk å fiske med. Nei, jeg skal ha meg. Ja. Jeg skal ha meg en på 20 pluss, på 7-eren, på bomber eller på hitch. Ja, lykke til. Takk. Det verste av alt er at han får det til, da, vet du. Det irriterer meg litt. Gullover. Ja. Nei, men bra. Hva annet er det vi lurer på angående den gjerningen der nå? Det lurer jeg litt på, Simon. Kan vi fiske sammen noen gang? Det var veldig lykke. Ja, det skal vel kunne ordne seg det. Det må alltid kunne ordne seg. Jeg vet ikke om du har sett det, men vi har jo fått en ganske god populasjon av seier innover i fjorden nå. Ja. Det har jo vært... Kanskje er det jeg må gjøre 1. januar, altså. Så det, hva tror du vi skal gjøre 1. januar? Mm. Det er jo å lande en sånn 120 poeng sei. Kanskje jeg må nedover dit da, 1. januar, for jeg har fri den perioden der. Jeg har fri frem til 3., så jeg kan fiske. Ja. Nei, men altså, det er åpen invitasjon, så det går bra. Ja, det er greit. Jeg skal fort finne på å benytte meg da. Ja, ja men det høres bra ut. Hvordan... Ja, jeg er litt tømt av hele historien av den sesongen din. Altså, vi oppsummert, så du har gjort det jævla bra, og vi må jo bare igjen gratulere noe helt sykt. Ja, jeg vet ikke noe mer å si, jeg blir litt sånn målløs. Ja. Det er litt, sånn, litt uoppnåelig. Tror du at du kan ta poengsummen din igjen? Det er vel kanskje det. Det store spørsmålet er jo, du var jo noe cocky her litt tidlig i sesongen på at du skulle ha 112 i snitt. Og du men dette har jeg nevnt. Ja, jeg hørte det i sted. Men du leflet også der med at du kanskje skulle prøve å sikte på 118. Det var mest en joke. 112 var seriøst, men 118 var ikke. Er det mulig å få 118 poeng? Ikke med det poengsystemet vi har i dag, da skal du være, altså det er så mange arter du ikke blir å få 120 poeng på, altså spisskate for eksempel, du klarer det ikke, det er liksom ikke snakk om. Piggskate, jeg er ikke helt sikker på hva du må ha der, 112-13 kanskje? Mm. Nei, 105 kanskje til og med. Sei, der må du ha 120, lysing må du ha 120, altså det henger så høyt da. Ja. Så det å klare 118, det skal enormt mye til, og da måtte jeg ha 3000 fisketimer, ikke 1500. Ja. Men klarer du å toppe, klarer 113 neste år da? Jeg har ikke den største trua på det, men jeg har et mål om at jeg skal ha en 4-5-120 poeng i neste år også. Det er ikke noe tvil om. Ja. Så da... Konkurransen er satt. Det som blir litt spennende, vi må ta en prat med Arthur og en del av disse andre her også på et eller annet tidspunkt nå. Ja. Det som blir spennende er om det er noen andre luringer i vest som finner på å satse hardt neste år. Ja, og det har vært litt avhengig av, for det er de som har lagt i tet nå, det synes jeg er litt gøy. For alle har sagt at nei, neste år så skal jeg roe litt ned. Ja. Og så kommer Daniel klinker til og tar plassen igjen. Og det som skjer, ser vi, er at det fyrer opp under. Alle de som på en måte ligger litt nedover i listene, da blir de enda mer giret, for de klarer ikke. Vi hadde Hode for eksempel. Mm. Han kommer ut og sier at han knaller når han står. Men spørte han for 2 måneder siden, så er det sånn. Ja, da var han litt lunken. Litt lunken. og samme Arthur, han var jo litt sånn at nei, så er det litt rolig. Ja. Spør vi han igjen nå, så er jeg ganske sikker på nei, her skal det gruses til fra 1. januar. Og det, den effekten der, hvis vi kan opprettholde den, så må jo noen prestere på topp for å holde de andre i gir. Men jeg hadde jo egentlig en plan om å ta det rolig jeg opp, men så fant jeg at nei, fy faen, det her går så bra at jeg skal bare gi fullt fett her, liksom, og skal vinne hele driten. Det var målet det. Ja. Men det ligger jo en del fordeler hos meg da, med tanke på at jeg er fri og frank, jeg er ung, jeg har ikke unger, jeg har ikke kjæring, jeg kan herre gjøre akkurat det jeg vil. Og jeg har tida, ikke minst. Så hadde ikke jeg hatt det, så hadde jeg aldri... Hæ?
Ja, det noen vesentlige faktorer der. Det det. Ja, og hadde ikke jeg hatt all den tiden jeg har, så hadde jeg aldri i livet hatt sjansen til å ta Arthur. Det et så enkelt faktum som det Jeg må ha den dobbelte av fisketiden av det han har, om ikke den tre ganger så mye, for å ta igjen alle de poengene han klarer å hente. Ja, for det sånn som vi har jo snakket med... Nei, det tenker jeg, det noe viktig å tenke på. Ja, vi har jo snakket med Arthur på podden tidligere, og han jo i helt andre enden av deg. Han går altså han i full jobb hver uke, på en måte, i motsetning til noen som jobber skift. Han har små barn og kone, og liksom, altså han i den enden av skalaen. Jeg føler det treffer meg også litt. Men likevel så fisker han jo helt åndsvagt bra. Så. Det det han gjør. Det det jeg sier, at jeg må ha den tredobbelte av fisketida som det han har for å kunne klare å ta den. Ja, det sier litt om hvor dyktig Arthur også. Da. Ja. Mm. Og det sånn, vi har vært med han ut på turen nå. Og den kunnskapen den mannen har om fisk, og den tanken å forstå, altså, han tenker jo faen meg som en fisk. Altså, det er helt drøyt. Og vi var, kan jo avsløre det, men vi var på en havålplass som han ikke hadde fisket havål på før. Det var liksom, han leste terrenget og bunnforhold og strømforhold og de tingene sånn og sånn. Og så reiste vi ut på dagtid og fisket noe annet ute i havet. Eller vi fisket piggå egentlig. Vi prøvde oss på noe. Vi skulle dra ett tips, og han skulle dra ett tips. Nei, ja. Nei, vi skulle dra ett tips, og han skulle dra ett tips. Våres tips endte i pigghårbonanza. Ga oss ingenting. Og så reiste vi inn igjen og skulle fiske havål på den plassen han aldri har fisket havål på før. Klinket på med havål. Altså det er jo... da har du skjønt et eller annet, liksom. Ja, altså Arthur har jo knekt mange koder. Altså vi kan jo... Havaborn for eksempel er jo et prime eksempel på det. Vi har jo gigantisk havabor her på Vestnes også. Blant annet sist her om dagen jeg tok et sånt der skipssertifikat. Så møtte jeg jo på en far jeg har snakket med tidligere, og han hadde jo fått en havabor på 6 kilo, 7 minutter med bil ifra der jeg bor. Jeg vet det er mye der. En sørafrikaner har jo fisket her i mange år og fortalt meg om det, vist meg bilder, og han har fått så mye havabor på mellom 3-7 kilo, ikke sant? Eller 6 da. Den største han har mistet er vist meg 8 pluss, mener han. Det er sjukt. Den koden, den har ikke jeg klart å knekke. Jeg har ikke sjans. Ingen mulighet i helvete. Nå skal vi avsløre, eller nå vet jeg ikke helt sikker på hvilken rekkefølge vi kommer til å poste. Denne kommer først. Ja, for denne episoden kommer først, og i neste episode av podden, så snakker vi med en brite, som har rett og slett startet sitt eget slukfirma, hvor de har en god del målrettet mot havabbor. Altså, altså firmaen er basert på at han er jævlig god på å fiske havabbor. Ja. Egentlig. Og han har fått på tusenvis. Ja, altså han har, det ligger jo YouTube-videoer ute av når han drar 14 stykker på en time, bare sånn for moroskyld. Det er jo det her riktig nok til England. Men i neste podd så avslører han litt teknikk, fiskemetode, hva du som må se etter av forhold, og så videre og så videre. Og det er litt interessant å se at det er mye de samme type forholdene, hvor Martin fikk sin havabbor i år, for eksempel. Ja. Jeg hadde jo iseflaks. Det har ingenting med at jeg har knekt noen koder å gjøre, det er bare fisketimer. Men det jeg liksom ikke skjønte med for eksempel en havabbor din, da. Det så ut som du stod på en molo, ikke sant? Og da begynner hjernen min å twiste seg, bare sånn, faen, er det rundt molor jeg skal fiske etter havabbor? Hva er det som skjer? For å si det sånn, jeg kommer ikke til å avsløre den plassen på podden, på noen som helst måte. Men jeg kan si så mye som at den moloen forstyrrer bare litt i forhold til hvor du tror du er. Ja, altså jeg tenker ikke på hvor det er, jeg bare tenker at du står på en faktisk en molo, liksom. Og det gir meg litt sånn der, jeg får en sånn twist opp i hodet som bare sier til meg at ok, stell deg på den moloen der og fisk et havabbor. Det vil i 10 av 10 tilfeller ikke gi deg havabbor, i mitt hode. Ja. Så jeg ble helt twistet av det. Ja, men der er det litt sånn, hør på neste episode av Bomturpodden, den er på engelsk, og får litt sånn inside-tips fra vår venn i England. Ja. Så nei, det blir bra. Det blir bra. Jeg gleder meg til 24, jeg. Ja, jeg gleder meg til å bli bare ferdig med jul,
pinnekjøtt og ribbe og flesk og fett. Komme seg ut der, fryse og fiske. Første. Ja. Ut på tur. Aldri sur, eller jo. Det viktigste der vel egentlig bare at vi skal være bedre enn Daniel første. Ja. I det blir andre første. Altså de første 24 timene. Det de som viktige. Da skal vi være bedre, da. Ja. Ja. Altså en av tre, nei ikke 365. Hvor mange dager blir det? 330 et eller annet dager. Men en hvis dag skal vi ha. En dag bedre enn Daniel, ja. Da vi fornøyd. Ja. Ok, så vi skal ha et veddemål om det. Den som kommer best ut av første døgn. Ja. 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 Faen. Ja. Første døgn. Ja. Første døgn. Og så må vi finne ut hva straffen blir til den staper. Ja. Det innebærer noe jævlig greier. Så lenge det ikke involverer bading og filming, så er jeg med. Ja, da er det blir. I fått bordet. Nei. Nå har jo du nettopp stått og badet. Ja, ja det er jo bare en uke siden du badet sist. Ja, vi kan ikke begynne med sånn bading igjen, det kan vi ikke. Vi må finne på noe sånt. Så, løp i svømmeføtter over kamerat. Spis en surstrømming. Nei. Ja, vi skal finne på noe. Alt som gjør at jeg må eksponere meg, sier jeg nei. Takk. Ja. Men dette var gøy. Noe gøy. Oi, er det mye gærent med nettopp? Ja, legget noe voldsomt. Legg. Men ja, ingen eksponering. Men det er jo litt fint at du sier det, for da blir det jo litt sånn... Ja. Hva vet vi? Hva du ikke liker? Så det er jo fint. Men du vet at da setter jeg bare inn hjernet, og jeg blir å fiske fra 00.01 til klokka er 23.59. Men det er det vi må oppnå. Det er der vi må ligge, er det ikke det? Ja. Altså, jeg kan sove på båten og sette på motorguiden og bare ligge der og drifte. Men minuset vårt, Simen, vi har glemt det der. Hva da? Vi har familie. Ja, men ikke der. Ikke den dagen. Nei, ok. Nei. Eller altså, jo akkurat om du skal holde. Jeg skal sende sånn raketter og sånn, så nå må dere gå og legge dere barn, nå skal pappa gå og fiske. Ja. Ikke sant? Det må jo være greit. Ja, vi har blitt hjernestadet. Ja, hvis det er fint vær, så skal jeg fiske på dyp inn i fjorden på nattestid, og på dagtid så skal jeg ut i havet. Der henter jeg mine poeng. Faen. Det verste var at han gruser oss. Ja, han gjør ikke det, vet du. Nei. Ikke hvis det fortsatt er luringsei inn i fjorden. Nei. Jeg har luringlange. Ja, men det er en fisk, og så drar vi og tar, så svinger vi når vi er ferdige med seien, ja. Fyrer på blåkjeften, ja. Og så kan vi ta svarthån, lysing, ja. Hyse, ja. Inn på samme plassen. Ja, det kan vi faktisk. Yes. Og så kan vi, hvis det er noe mer tid igjen, hive på lyren klarer vi å få også. Hive på lyr. Ja. Hvor mange er det da vi oppe i? Jeg kom til 6. Det er 7. Ja. Det du sier er at du skal 700 poeng i løpet av første delen. Det må jo, vi må jo det, har du noen gang hørt noen som har satset hardt før? Satser alltid hardt. Ja, men dette er bra. Nå setter vi litt standarden, og jeg håper de som hører på det her også, vi skal lage en eller annen, vi må lage en greie ut av det her, tenker jeg. Ja. Hause det opp riktig. Ja, vi må hive noen flere inn i det første døgnet der. Mm. Det er planen. Vi skal klekke ut en god plan. Og så jeg tror vi nærmer oss der. Ja. Fordi at jeg tenker vi skal jo, nei. Jeg skal ikke begynne med den her. Nei. Nå skal vi bare ønske god jul og godt nyttår og masse lykke til med 24-sesongen. Lykke til til alle som er med og god jul, ja. Ja. Det blir nice. Det blir nice. Da gir vi oss for i dag. Da stopper vi recording der. Og så må jeg trykke på knapper, og så må vi gjøre sånn. En siste gang for Daniel. Så stopper der. Det er nice. Det er nice? Ja. Er det nice? Ja, det er nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei, nesten ikke. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Har vi laget sånne ting? Hvis jeg sånn?